Gratulerer med den internasjonale eldredagen. 1. oktober hvert år markeres eldredagen verre og over. Det er en dag for å stoppe opp, en dag for å tenke gjennom hva den eldre delen av befolkningen betyr for oss, og hva vi kan gjøre for at hverdagen kan bli bedre for eldre. I år er temaet digital rettferd for alle aldre. Samfunnet vårt er i endring, og teknologi endrer måten vi kommuniserer med hverandre og samfunnet på. Halvparten av verdens befolkning har ikke tilgang til internett, og eldre opplever i større grad å bli ekskludert fra det digitale samfunnet enn yngre. Det skyldes enten at en ikke har tilgang til digitale hjelpemidler, eller at en mangler kunnskap om hvordan de fungerer. Globalt så er befolkningen på over 65 år den som vokser raskest i verden. Og det er forventet at tall på mennesker over 65 år vil øke i årene som kommer. Og selv om det er stadig flere eldre som tar i bruk digitale verktøy og tjenester, så vet vi at det fremdeles er mange som trenger hjelp for å komme i gang. Og det er viktig at eldre får tilgang til og blir inkludert i det digitale samfunnet, slik at alle kan delta i samfunnet på lik linje med yngre generasjoner. I Alver så har vi flere tilbud til de som ønsker å lære, og de som ønsker å ta i bruk digitale verktøy. Og jeg håper du oppsøker tilbudene. Jeg håper du blir med, og at du tar kontakt for å lære. Og kanskje du kan ta med deg en nabo eller en venn. Eller kanskje du kan lære fra deg dine kunnskaper til noen som vil lære mer. Gode pensjonister i Alver kommune. 18 år har gått, og FNs internasjonale eldredag 1. oktober 21 står klar for markering. FNs internasjonale dag for eldre 1. oktober setter søkelys på spesifikke rettigheter for denne gruppen basert på internasjonale avtaler. For eksempel var det fokus i 2020 på også eldre mennesker har rett på god helse og livskvalitet. I 2002 ble ansvaret for eldres rettigheter tillagt styresmaktene gjennom et internasjonalt møte holdt i Madrid. Når det gjelder helse og livskvalitet, så må vi her også understreke vår eget ansvar for tema innenfor de rammene vår egen kapasitet og helse tilsier. Om mulig, være aktiv både mentalt og fysisk. Temaet for den internasjonale dagen i 2021 er digitale rettigheter for alle eldre. Her er det viktig at eldre får tilgang til og inkluderes i den digitale hverdagen slik at de kan delta i samfunnet på lik linje med yngre generasjoner. Fra vårt arbeid i Eldrerådet i 2021 så er dette et høyaktuelt tema. Isolasjon og ensomhet har preget livet for mange eldre siste 1,5 år. Når vi nå beveger oss ut i det åpne rom, for å markere internasjonal eldredag og forhåpentligvis gjenoppta våre sosiale kontakter, så gjør dette ved å følge de råd våre styresmakter har tilrettelagt for. Den internasjonale eldredagen vil komme igjen årvis. Vi vet at det er mange områder som kan forbedres for vår generasjon. La oss alle bidra på hver vår måte til felles beste. Eldredagen 1. oktober kan hjelpe oss med å sette fokus på temaer som kan forbedres. Vær med og marker dagen. Og til slutt så har jeg en oppfordring til deg. For meg så er det viktig at eldre i Alver skal leve gode og aktive liv og ta del i samfunnet vårt. Og det er vår jobb som politikere å legge til rette for dette. Men derfor så er det viktig at du bruker kanalene du har for å påvirke. Og tar kontakt dersom det er noe vi kan gjøre bedre i vår kommune. Igjen, gratulerer med dagen.